Hva vet religionene? Dette er en forelesning for mine PPU-studenter i fagdidaktikk, religion og etikk og KRLE. Og jeg vil gjerne at dere skal se på dette før torsdag den 24. januar, vårt første møte. Så jeg skal prøve å legge ut noen videoer før vi møter, og et tema for disse videoene kommer til å være noen skiller innad i faget, slik at vi kan dele faget litt i to forskjellige perspektiver på religionsfaget. Og først ute er hva vet religionene? Altså spørsmålet, skal vi behandle religionene som kunnskapsproduserende fenomener? Dette er et overraskende relevant spørsmål gjennom veldig mye faglitteratur. Du kan stille spørsmålet eller ha spørsmålet i bakhuet når du leser for eksempel boka Religion i skolen og de ulike religionsdidaktikkbøkene som jeg har fortalt dere om på Canvas. Og spørsmålet er, hvis det først er kunnskapsproduserende fenomener, skal vi ta deres kunnskap for alvor? Vi går i gang. Den første ideen er, hva skal vi gjøre med religiøse ideer? Religionene, de er kunnskapsproduserende fenomener, om vi liker det eller ei. Men spørsmålet er, hva slags kunnskap er det? Og hva skal vi gjøre med den kunnskapen? Og skal den kunnskapen være gjenstand for faget? Handler faget KRLE om religiøs kunnskap? Og det som er spesielt med religionenes kunnskap er at de ikke nødvendigvis handler om religionene seg selv. Altså, dette er ikke nødvendigvis slik at religionene sier noe om seg selv. Faktisk så sier vi oftest veldig lite om oss selv når vi har kunnskap. Det er bare den dypsindige, jeg må bli kjent med meg selv type kunnskap. Det er nesten sånn at vi ønsker oss å kalle det for kjennskap eller en kunnskap. Nei, religionene og en av grunnelsene til at man ikke nødvendigvis skal ta religiøs kunnskap for alvor, er at det er så diffust, ikke sant? Det er ikke noe bevis på det. Det vil si at man pleier å ta ideen om hvem Gud er som en modell for all religiøs kunnskap. Og det er kanskje sant at veldig mange religioner, særlig de tre som har en forbindelse til hverandre, har en grunnleggende uvitenhet om Gud. Noen sier at vi vet hvem Gud er, men vi vet ikke om det finnes en Gud. Aquinas ville for eksempel sagt at vi vet at det finnes en Gud, men vi vet ikke hvem han er. Så det er nok riktig at det er vanskelig å komme til enighet om den typen filosofiske samtaler. Men veldig mye av vår kunnskap nå til dags, den sekulære kunnskapen, er basert på eller har gått innom en religiøs fase. Fordi religiøse ideer handler ikke bare om hvem Gud er, og særlig ikke i de andre tradisjonene, for eksempel hinduisme og buddhisme, der Guds begrep er egentlig litt marginal. Religiøs kunnskap kan gjerne handle om lykke, om kjærlighet, om kunnskap seg selv, eller skriftkultur og lesing eller bøker, eller om nasjoner og politikk. Og alle disse tingene er relevante, og man kan få de religiøse ideene i dialog med andre ideer. Og så når man først skal studere disse religiøse ideer, så har de gjerne en forbindelse med hverandre. Kunnskapssystemer skal være konsekvente. Så hvis vi først skal studere religiøse ideer, så må vi på en måte få dem til å passe sammen. Hvis ideen er at religiøs kunnskap er det samme som i KRLE-faget. Eller KRLE-faget handler til en viss grad om religiøs kunnskap. Og så har religionene ideer om hverandre, og dette er et punkt også i den videregående læreplanen religion og etikk, der religionene skal si noe om hverandre. Så, og igjen, da har de en idé om hvordan andre religionenes kunnskap er gyldig. Så det er fagets idé om religiøs kunnskap og religionenes idé om hverandres kunnskap. Og med det utgangspunktet så kan de komme i dialog med hverandre. Så det var religiøse ideer. Men det finnes også religiøs praksis og religiøse mennesker, og da er det sånn at religionene i seg selv er gjenstand for kunnskap. De er kunnskapsobjektet.
Og det er en helt annen ting. Og da trenger man ikke å være særlig konsekvent, fordi mennesker gjør veldig rare ting. Men de trenger ikke å begrunne det, fordi vi snakker ikke om religiøs kunnskap, men vi snakker om hvordan er religiøse mennesker. Og da er det også mindre uenighet blant religionene. Nettopp fordi de ikke trenger å være uenige. De har ikke noe felles kunnskapsskilde. Fordi vi snakker om religionenes, ikke om religionenes kunnskap, men om religionenes fenomener, som er fagets, korrelerer fagets kunnskapsobjekt. Det er nok her vi ender opp alle sammen. Døden er den store økumenikken. Da mener jeg ikke bare døden, men en begravelsesplass, sånn som dette her, en kirkegård, sånn som dette her. Fordi de aller fleste begravelser koordineres av den norske kirken i Norge. Og det er ikke fordi vi alle er enige om hva som skjer etter døden, eller hva døden betyr for alle. Religioner har ulike meninger om dette. Men på et nivå av religionspraksis, så er vi forenet her. Døden handler om å ha en ritual. Og vi kan beskrive det ritualet uavhengig av teorier om himmel og helvete, eller som sagt, forhold til de døde. Og vi kan beskrive religionspraksis rundt døden uavhengig av det. Vi kan godt si at det finnes teorier om døden, men mer håndfast og lettere å få tak i er dødspraksiser. Dette har vanvittig mye å si for når en lærer skal undervise i KRLE. Fordi det er en helt annen type ferdighet, faglig ferdighet, når en skal studere en religion, når religion er gjenstand. Da studerer vi gjerne antropologi, sosiologi, hvorfor gjør folk ting, helt uavhengig av hvordan de forklarer det selv, enn hvis vi skal studere teologi eller religionens egne kunnskapsproduksjoner. Fordi der er det litt mer filosofisk og kanskje teologisk. Med andre ord, så vi har to forskjellige ideer om faget KRLE og religion og etikk. Og dermed er det utrolig viktig at du som lærer stiller spørsmålet til deg selv hele tiden. Hva er en elev god på når de er god i KRLE og religion og etikk? For vi trenger å skille mellom hva vi snakker om, og når vi snakker om, når vi underviser, snakker vi om religionenes selvoppfatning, eller religionenes egen kunnskap, og det kan være gyldig noen ganger og interessant, eller snakker vi om religionene som fenomener som vi opparbeider kunnskap om. Et godt eksempel for en forvirring her er når lærere, som gjør veldig mange, vel, jeg har sikkert gjort det selv, stiller spørsmålet overfor sine elever. Er det slik at muslimer og jøder og kristne ber til samme Gud? Er det et spørsmål om religionens egen kunnskap, om religionens egen oppfatning av hvem Gud er? Eller er det en sosiologisk eller en utenforstående, eller et spørsmål om vår oppfatning av de religionene? Og når man egentlig dytter litt mye på det spørsmålet, og prøver å finne et godt svar til det, så skjønner man at hele det spørsmålet om samme Gud er litt tøvete.